Jeg vasket bilen min i forrige video. Jeg glemte at vi er i pollensesong. Bilen ser helt forferdelig ut. Du ser det, ser så godt nå, men... Jeg vet ikke om det ser det. Okay. Så det er ikke så gale, men det er gale. Jeg hadde en plan om å få kjøyne den inn i dag. Den planen står jeg for. Men det frister jeg nesten å vaske bilen utvendig. Fan, det irriterer meg litt, og så er en ting som jeg er nødt til å prøve å få til i dag. Det er at, hvis dere ser den koden der. Den koden jeg er nødt til å få tatt et bilde av. Jeg har en feil på en av felgen min fra GR. Hvis du ser på kanten på alle de andre da. Så ser du at de er helt smooth og fin. Og så har jeg ene felgen, venstre bak. Den ser ut som jeg har kjørt gjennom knuseverk. Svær. Og det er no joke. Sånn var det etter to timer. Så jeg har en teori på at jeg klarer lakken som... at jeg rett og slett er dårlig eller noe. Det er litt steinsprut er det jo på de andre også, men altså det er jo normal slitage her på seg. Nei, så da må vi forklare dette bildet av. Og så må vi shine han litt inn. Han ser jo ikke ut. Det er for gale. Så det jeg tenkte vi kunne begynne med da, det er jo egentlig bare veldig basic. Det er bare å hive ut gulvmattene til å begynne med. De har ingenting å gjøre inn i bilen når vi skal vaske den. Og så finner jeg frem støvsuger og gir gass. Sånn, jeg må ta opp av meg et klespytte. Det er så varmt ut. Det er helt nydelig. Da må vi få ut mattene. Se her da. Det er til og med grus bak i bilen. Vet du, nei, grus, ja. Gras. Vet ikke hvor det er kjent for. Bak her ser det ikke så grann ut. Men det er fortsatt litt sånn der. Småplukk. Under her også kan jeg godt ta seg en god runde. Ellers så ser han jo hele veien. Nei, men da er det bare til å finne støvsuger og hive seg i gang. Etter sånn, jeg vet ikke, 35 forsøk med alt og fylle. Så klarte jeg heldigvis å få tak i det nummeret. Så vi må bare sende den til Rasmussen Dekksenteret. Og det er ikke han som har gjort noe galt. Jeg elsker Rasmussen Dekksenteret. Han er helt fantastisk. Så han burde sjekke opp alle sammen. Han har hjulpet meg med dekk til både GT-en og Audi-en og lureløsninger med tanke på felger og felgerne til den her og kjempegode priser. Nydelig service. Han bestilte felger til meg da han var på ferie i Spania. Så han ville jeg virkelig sjekke opp hvis du bor på Vestlandet. Ja, så da er jeg tilbake til rensing av bilen. Det er veldig greit å huske, og hvis du har muligheten til det, så bare løft seg til det helt opp. Press deg bak, så kjenner du lengst mulig inn under. Jeg tror egentlig jeg skulle ha demontert setene mine, men det ser såpass rent ut at jeg tror ikke jeg gidder.
Så da tenker jeg at vi kan egentlig bare få støvsugd gulvet skikkelig, og så gjør det samme på hissiden, og så fortsatt med bak etterpå. Plukket som var nede i hjørnet her. Klesrulle. Det funker gul. Bare få av utslaget her. Jeg klarer aldri det her klesrullet. Det er så styr. Nei, helvete er det noe. Det er gøy med litt sånne rare metoder, men det pleier å funke. Ja. Jeg tenker at det i seg selv forklarer nok, se hva jeg kalt å vise det. Så ny runde. Ja, tenker vi er satt fornøyd her på gulvet nå. Setet ser ganske bra ut. Bare rulle litt oppi her. Vi har tatt høvdsetene helt opp, og så fått prest ifrån. Så ser jeg her bakifra at her har jeg blitt støvsugd skikkelig på alt for lenge. Det er nesten litt flaut å vise på video. Jeg tenkte jeg kunne høre litt med dere om merch. Nå, forhåpentligvis denne veken her, så skal jeg få laget meg en logo. Og så eventuelt en type logo, banner-logo. Så du kan passe litt bedre på banner og litt sånne ting. Hvis du har noen ideer eller tips til hva jeg kan lage, så må du gjerne gi meg lyd. Og så lurer jeg rett og slett på, er du interessert? Nå har det vært ganske stor pågang faktisk, til og med fra Nord-Norge.
der folk har lyst på noen stickers og litt sånn. Så det noe jeg skulle lagd, noen stickers eller en t-skjorte eller ja, noe småtteri. Så skal vi klare å få lagd det. Men jeg sjukt spent på logoen. Den tror jeg kommer til å bli bra. Nei, da får vi se. Nå skal bilen bli fin til jeg kan ut og kjøre med den igjen. Forhåpentligvis ikke det å holde for lenge til, men hvem vet. Jeg skal ta på den her, sånn. Den ser helt herpå ut. Den blir sånn, jeg må henge den opp i først her. Hvis du ser her nå, da. Det var direkte ekkelt, og dette her var ikke jeg i en gang. Nei, så alle sånne ting må ut, så må vi få shine resten i interiøret etterpå. Det er bare å fortsette å støvsuge og bli ferdig med dette ekle greiene. Får vi ferdig å støvsuge. Det er litt dumt, for jeg mangler en spissen som jeg har på støvsugeren. En sånn tunn avlangspiss. Den får litt mer ned i skinnet mellom setene og sånn. Men da er det egentlig bare å prøve å få setene på plass igjen og få ryggen opp bak. Og så må jeg støvsuge ned i hjulbrønnen der og sånn. Og så kan jeg begynne litt mer på interiøret. Da finner vi fram barberkosten. Den er gull til alt av interiørlister innimellom, sånn som jeg gjorde på forrige video. Utvendet på bilen, sånn blir vi gjort med den her. Han helt tørt, men skal bare ut støvet foreløpig. Jeg tenker sikkert at det er veldig unødvendig å tørke listene eller pakningene som går rundt døra, men der henger det seg sjukt mye drit, som henger hver gang du åpner og lukker døra, så bare detter inn små sånne kornstøv her på seg inn i bilen.
Jeg tenker sikkert at faen så dum han er da. Han må jo gjøre dette før han støvsuger. Men det er egentlig bare for å redusere mest mulig drit før jeg støvsuger. Og så ja, må jeg bare ta en kjapp støvsuging over bilen etterpå. Men da er det bare sånn lett støv som ligger oppå, så da går vi vekk med en gang. Så der går fort da. Det er jo super nice. Jeg ser at jeg er tom for Naguaya sin all purpose juice. Ja, det er jo typisk, det er den jeg pleier å bruke inn i bilen, og den er helt magisk. Men jeg har en sånn reserve for biltema, og den har jeg brukt før, og den er egentlig veldig god. Ja, ja, veldig god var noe å ta litt hardt i, men ja, så vi får bare nøye oss med den også. Så bruker vi en mikrofiberklut, og så en til glass og litt glattere og finere panel. Så tenker jeg etterpå at vi kan egentlig bare bruke den interiørrensen. På alle disse her også. Samt gulvmattene etter vi har støvsugd de. Så tror jeg egentlig at bilen skal være ganske strøken etter da. Sånn, hvis jeg lurer på hvorfor jeg ikke skyller det og sånn, så er det egentlig bare for det at når jeg bruker den interiørrensen, så vil du bevare litt mer av den glansen. Så ser det egentlig mye mer nytt ut. Det er egentlig hele interiøret strøkent, og jeg er veldig fornøyd. Det er godt å få gjort litt sånn sett der over seg også. Det trengs. I hvert fall nå når jeg ikke kan kjøre bilen, så må jeg i hvert fall vet at han har det fint og er ren og ja. Åh, jeg har også lyst til å kjøre bil, jeg. Aner seg. Det har vært over en måned uten sertifikat nå. Over en måned uten å kjøre det. Jeg har ikke kjørt han på parkeringsplassen min en gang. Det er trist. Det er jævlig trist. Neida. Så nå trenger jeg hjelp fra DK. Så hvis du vil holde kanalen i gang, så må det ja. Bare, som sagt, gjelder du hvis du er ute, eller ja, plukk meg opp, det vet hvor jeg bor. Nei, men da tenker jeg om å si takk for i dag. Så får du en liten sånn her filmsnutt av sluttresultatet. Og så tenker jeg at jeg takk vel. Peace out!